39,9. Jeg ser at jeg sa proppen. Jeg gjorde det sikkert, altså. 39,2. Og tanken ser ikke hodelig ut. Det er null der står nå. Hvordan ser jeg det? Så pleier jeg å legge den der. Ja, jeg gjør så, men... Strømmer den da. Hele vi glemmer, det er på den der Porsche. Der hang liksom låget fast i... Eller låget hang i sånn tøy, vet du. Så jeg hørte det var låget hang i slagvei. Kjørte med den høy går. Jeg så han ikke folk til. Hadde jeg hatt bedre tid, så hadde jeg lagt et tårtrom med ventilasjon.